Som du kan se i de vedlagte dokumentene situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny forferdelig bomba som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri må Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken.
Den luken passer ikke inn. Nydelig. Det her, jeg må ødelegge alt. Det må være kajen til momentet i planen. Hast du das Geräusch gehört?
De laster tungtvannet over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet.
Monsteret. Det ett vapen. Mamma. Ja. Monsteret ett vapen. Men vad sker hvis russarna lagar det för oss? Eller britterna? Det är makt. Du kan höra oss alla. Hallå? Verdammt! Vi sind hier! Schritt weiter!